Hjertelig velkommen tilbake til Gutta Krutt, folkens. Og nå må jeg si, det kribler i magetaskene på meg. Magetaskene? Ja, jeg gleder meg så innmari lenge til å ta med Gutta Krutt. Men jeg er sulten, ja. Da, som pø. Ja, altså vi er veldig, veldig sultne hele gjengen, egentlig. Fordi vi har ikke noe ordentlig mat enda. Og jeg har mistet utstyret mitt, for jeg døde på slutten av forrige episode. Så jeg skal bare fikse det. Men det vi snakket om er jo at vi måtte fikse noe hus. Ja. For dere var ikke fornøyde med den kåken jeg har konstruert. Nei, men altså, jo da. Vi må bare lage det større. Altså, jeg tenker, ja, hvorfor kan vi ikke bare lage huset vårt inn i en jordklump? Hva skjer? Du rensker litt trær. Ja, og så smalt det litt her. Ja, men jeg, ok, gutta, bare for at det er helt klart. Nå dør jeg. Nå har jeg to mat igjen. Ja, har du sovet da i senga? Ja, tror jeg. Jeg ligger i den. Du sa at det var nok, i hvert fall. Ja, vi finner jo ut av det da, Jonas. Ja, det finner man veldig fort ut av det. Jeg driver og jakter på eple. Jakt på eple, du. Ja. Jeg har i hvert fall tenkt til... Jeg er litt usikker nå, gutta. Nå er jeg helt åpen med dere. Jeg er litt usikker på om jeg har lyst til å bo i dette hullet eller ikke. Kanskje jeg skal lage meg et valg. Jeg har litt lyst til å bygge et hus. Kan du bli sikker? Kanskje. Men du hadde, jeg synes du hadde et veldig bra forslag før vi begynte å ta opp akkurat nå, Joakim. Hva var det du sa da? Åja, bygge rekkehus? Og det synes jeg var så gøy med den dobbelt meningen, fordi vi rekker jo i det. Ja, vi rekker i det. Det var greit gøy første gang, jeg synes ikke det var så gøy andre gang, Henrik. Nei, men jeg tenkte... Du kan jo begynne å late sånn da. Jeg var så fornøyd med den vitsen der, at den dro jeg en gang til last, og så driter jeg litt i hva du følte om. Du ville jo at internett skulle høre det også. Ja, vi deler med internett, det er det vi gjør. Hvor skal vi stoppe å bygge hus da? Eller er det bare en spøk som ikke er så morsom i virkeligheten? Jeg synes det er ganske morsomt, ja, men okay. Kanskje vi bare burde lage en by, fordi vi kommer til å begynne å krangle om plass og sånne ting, om vi bygger det. Ja, det kommer vi til å gjøre. Jeg har i hvert fall veldig lyst til... Altså, kan vi ikke bare ta det rett frem der? Altså, hvor? I den lagunen, eller hva vi nå kan kalle det. Det var veldig fint her da, ja. Det er en lagune det her, ass. Men særlig gutta, er det noen av dere som har noe mat, eller? Kjøreutsikt. Ja, men vi får mat nå. Du må bare være tålmodig. Gå og se gresset gro. Du må være tålmodig, Jonas, og se gresset gro. Jeg bruker ikke se gresset gro. Jeg bygger meg et hus her, ja. Hvor var det du begynte å bygge en, Joakim? Jeg bygger her ute. På et tidspunkt må vi få inn en eiendomsmegler som skal taksere huset vårt. Åh, vi kan kanskje få inn seere som kan være eiendomsmeglere. Ja, det er ikke bra ting. Å gi en verdi på huset vårt. Hadde ikke det vært flott? Det kan være at ingen har lyst, da. Jeg kommer til å dø, da. Ingen har lyst. Så klart har alle lyst. Alle vil jo bli eiendomsmeglere. Ja. Hadde ikke det vært fint? Jeg har veldig lyst. Men kjære serie, som by the way, så er det jo fremdeles åpent for input på hva vi eventuelt skal finne på i denne hyggelige serien som heter Gutta Krutt. Fordi Gutta Krutt trenger jo tips fra, hva skal vi si, Seerne Krutt? Seerne Krutt. Ja, Seerne Krutt, ja. Ok, det er absolutt. Dette blir fint, ass. Ja, jeg kommer til å dø, gutta. Ja, men ikke gjør det, da. Det er bra du sier. Altså, du det kan er jo gå... Hvor sjeldent er epler, da? Det er veldig sjeldent. Det er ganske sjeldent, Jonas. Det er vanskeligere å få epler enn å få gull. Ja. Og du er ikke en gullgutt, Jonas, så dette... Å drepe den kua her. Ja, men altså, stort sett så er det... drepe den kua. Du kan ikke drepe noe vi ikke har to av. Nei! Da håper jeg det er to av den da, fordi nå drepte jeg den. Oi, du kommer til å slite, ass. Nei, nei, det er to av den, det er døds... Ikke ta min stil, Henrik! Hæ? Dette er den stilen jeg er der å bygge. Hva bygger du av, Jonas? Få se hva du har bygget, da. Kan dere bare én stil, eller? Er det furnace her, eller? Så dårlig dere er. Gutta, er det furnace her? Oi, hvor er det? Hva er det du bygger, Joakim? Ja, det finner dere ut. Det kommer til å ta litt tid. Ja, det er bra sola ikke går nå. Det hadde vært et problem, ass. Ja, men vi har da en seng. Ja, det har vi. Det er helt sant. Du sier ikke noe der. Ikke sant, ja. Du så... rett sier noe. Ja. Vi har jo shares også, så vi kan jo lage mer senger. Ja, det er helt sant. Sin Sava, ullen til Sava, Seven, Sava. Sava? Sava, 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 Sava. Hjertelig velkommen til Franske Krutt. Ja. Hyggelig å ha deg her. Det har i hvert fall vokst igjen. Åh, jeg spiser nå snart min første steik, gutta.
Ja, du gjør det. Ulovlig steik. Jeg vil bare steik. Påpeke at nå blir det mørkt, ass. Ja, du gjør det. Skal bygge hus nå? Da legger jeg krav på gruva. Ja, du driver og samler inn ting, du. Jeg samler inn ting, vet du. Jeg skal gosse meg. Ta ting som det faller seg. Spiser jeg masse mat nå? Herregud, jeg... Da synes jeg du kan gi litt til meg også. Nei. Jo. Nei, jeg er opptatt. Nei. Ok, skal vi se. Jeg har bare en igjen. Den har jeg jobbet for selv. Da får du drepe din egen. Ja, men du, det er jo ulovlig. Altså, hvis du gir den til meg, så sier jeg at det er greit. Det er rovdrift. Åh, jeg er så redd for den. Er vi kommet der? Det er jo bare å ta den, da. Oi. Hva er det jeg gjør? Nå har jeg bygd ujevnt her, gutta. Jeg prøver å finne tak. Klarer du ikke tak. Bygge? Jeg prøver å lage meg tak, men det er ikke... Det er veldig lett, skjønner du? Ja, men jeg lager det ikke nei, bra nok. Nei, Henrik! Hæ? Det er en... Det er en... Squid? Er nei, du redd squiden? Nei, det er en... Skelten. Åja. Oh, blir det ikke fint da, gutta? Lokker den til dere, ja. Hvordan stil er det her, da? Ja, det er Jonas-stilen, tydeligvis. Det er min stil, ja. Nå fikk jeg bones. Battle bone. Det er, oi, hvorfor tenkte ikke jeg på det? Det burde jeg hatt. Bone ja. Mer, at. Ok, jeg begynner å få til et tak her. Hva? Nei. Jeg bruker så mye wood på det her, da. Det er det som er problemet, at nå har jeg kanskje gått litt for ambisiøst med dette byggeprosjektet mitt, til at jeg får det til på den natta. Men samtidig så er det ikke noe som... Så veldig mye monster her har vi på hardbunnen, ellers. Ja, det skal da være det. Nå er det hvertfall det. Slår de hardt? Ja. Nå kommer jeg til å dø. Skal vi ha det på det? Nei! Åh, eple! Jeg har et eple! Dør du? Ja, nå dør jeg. Vi må være litt mer dramatiske, da. Åh, dør jeg! Åh, Joachim, dør du! Nei! Det er rollespill. Her skal vi leve sin... Åh! Så sulta du, altså. Så trist. Ja. Jeg fikk alle itemsa tilbake. Hvem er det som har tatt crafting-tablet? Hæ? Jeg har ikke tatt noe crafting-table. Her har jeg tatt et crafting-table. Jeg har lånt ting. Tatt er jo en veldig... Å nei, det er creeper her! Ja, la den sprenge deg. Det var veldig strengt å si. Hæ, hvorfor det? Fli. Nei, det kommer opp til meg! Sånn er det. Du får bare ha det så godt. Så godt, da. Herregud, det her er farlig! Ja. Det er sånn når du tar crafting table. Ja, det skulle du ikke gjort da, Jonas. Jeg har ikke tatt... Henrik, ja, du hører på Henrik at det er han. Du hører det du også, ikke sant, Joachim? Hva da? At det er Henrik som har gjort det. Jeg som nei! Har gjort nei! Det. Nei! Nei! Oi, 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 Går det dårlig her, eller? Å, zombie! Å, zombie med jernspade! Oi. Zombie med jernspade. Ok. Her er det jo en gruve. Hvordan kom den seg inn? Hvem slapp den inn? Slapp ingenting. Jonas, var det du som slapp inn den skeletten her? Nei, jeg har ikke sluppet inn den. Au, det var det vel jeg så deg utenfor døra, hvis jeg kom inn inngangsdøra. Nei, det her kan du se på min vinkel, Henrik, at jeg ikke gjorde. Jeg skal ikke ha på meg at jeg har gjort noe jeg ikke har gjort. Det er ren kaos allerede. Skeletten er med wallhacks. Ja, det er ikke meg, det er lov jeg deg. Ja, det er dritkjennende. Hvorfor skulle jeg lyve om det, når du bare kan se på kameravinkeren etterpå? Det er fordi det er morsomt å lyve. Nei, det er ikke morsomt å lyve. Det er slemt å lyve. Kjære, det er morsomt å lyve. Du lærte det her på gutta krutt. Du hørte det til deg først. Det er morsomt å lyve. Det er ikke morsomt å lyve. Og nå skal jeg få lys i mitt lille kryp inn. Kryp inn? Åh, det er så fint der! Kryp inn, kryp ut, kryp inn, kryp ut. Oi, er det en zombie? Det er litt stein, da. Og så er det veldig... AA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 A! Men hvor er... Joachim, hvor er du, da? Jeg er nede i gruva. At du er nede i gruva, ja. Yes, sir. Fann. Du må samle litt iron. Da har jeg laget et slags hus her, gutta. Krutt. Hæ, hæ, hæ. Skjønt den. Let's see what you did there, Jonas. Jeg bare prøver å mine alt mulig fete greier, jeg. Nei, jeg er mer på å bygge hus først, altså å mine etterpå. Ja, men jeg må jo ha støff til å bygge et ordentlig hus. Ja, det er derfor du ikke kommer til å vinne den serien her, Jonas. Jeg er bremsen da, plutselig. Fordi Jonas aldri klarer å bygge et ordentlig hus. Ja. Ok, men... det er smart å si, eller? Skal du bygge et steinhus, er det det som er planen din, liksom? Ja.
Jeg synes at seerne kan rate hvem som har best hus per akkurat nå. Du vet at trehus kan brenne opp? Så, det høres ut som en trussel, Joakim, men jeg skal være forsiktig med. Du skal utvise forsiktighet med den. Plutselig blir det... Nei, jeg bare sier ifra. Hvis det kommer en skeleton med flammende piler, så tar jeg huset ditt fyr. Hvis det står Newberg over karakteren, kanskje? Nei, Newberg er grei. Ja. Han worker bare noobs, og de har vi ingen av her. Newberg er som en Robin Hood. Ok. Han tar fra de rike og gir til de fattige. Jonas? Hva gjør du her? Han tittet vel, kompisen min, er det ikke det? Han driver og planlegger sin neste... Du sniker henne i hula mi? Ja, det er akkurat det han gjør. Hva er det her? Er ikke det? Det er lov! Har jeg ikke lov til å komme på besøk? Jeg trenger dirt, faktisk. Okay. Det var det jeg lurte på om jeg kunne få litt dirt. Ja, du kan få det. Det var bra du spurte etter at du kom og tok det. Ja, kan jeg få? Jeg lurte egentlig på om jeg kunne få litt dirt. Gi meg litt dirt, Henrik! Er det mulig? Dette her er... Henrik! Hæ? Gi meg dirten din, da. Gi deg dirt? Hva snakker du om? Fra å spørre til å bli offensiv, gi meg dirten din. Nå plukket du den opp igjen, Henrik. Ja, ta og rulle inn reka di fullstendig nå. Her får du den. Gi meg litt grann... Sånn. Ja, nå ruller du deg helt reka. Med, og så går du ut av hula mi. Oi, shit, sorry. Rulle inn reka. Han står her og miner min... Gjør den det? Det er i hvert fall ikke lov. Å mine andres, det er ikke lov. Jonas, gå bort! På dette øysamfunnet, på gutta krytta, ja, så må vi bli enige om noen regler. Ja. Og så må vi bli enige om noen straffer. Ja, og så må vi stemme på ordfører. Ja, vi må ha lover og regler. Vi må ha en ordfører. Ja. Nei, nå roer du helt ned, Henrik! Ja, jeg hører at Jonas kan Jonas, ikke være ordfører. Jonas, du kan ødelegge trappa mi! Den er jo ødelagt allerede! Ja, av deg! Ja, men den var i sted jeg ødela den. Det er av deg. Det her, ass! Oh my god. Jeg hører du driver og miner enda. Skal det her være sånn? Ok, men la oss begynne å lage regler. Jeg miner ikke nå. Altså, vi må først lage en ordfører. Ok, jeg er ordfører. Ja, vi kan ikke velge en ordfører, ass! Så står døra på gløtt, vet. Når jeg kommer opp her. Så klart kan vi velge en ordfører. Ja, jeg fører ordet her, ass. Det er bare å stemme på seg selv. Okay. Ja, det gjør jeg også. Jeg stemmer også på meg selv. Jeg stemmer på meg selv som borgerrepresentant. Ja. Og da er det jo sånn at i og med at det er mindre på Newberg-kanalen, så steller jo Newberg sine stemmer 2. Ja, ok. Ja. Men siden jeg er høyere enn Jonas, så får jeg en stemme til. Dette er et ultimat demokrati. Altså, vi må stemme om alt sammen. Men okay. Hva er reglene? Det er ikke lov å ødelegge andre personers hus med vilje. Agree. Ja? Ja? Du er enig med det, Henrik? Au! Jeg er enig med det. Au! Ja, du er enig. Ok, så det er ikke lov til å ødelegge. Og hva skjer hvis man ødelegger? Da må straffes, ikke sant? Kanskje vi kan få forslag på straff? Ja, forslag på straffer, det er ikke... Jeg synes drukning er ganske fint. Du synes det er en fin straff? Ja, drukning er en fin straff. Det er veldig godt. Her kommer den syke delen av Newberg ut. Nei! Alle skal druknes! Legitim straff, ja. Hva da? Drukning? Er det lov å åpne andres dører? Nei, det må ringe på. Det må lukkes igjen, da. Ja, men du må ringe på. Ring, Henrik! Ding dong! Ding dong? Ja, du rører ikke noe i min kiste. You touch my ding ding dong. Hva er det som er inne her, da? Det jeg lurer på er egentlig bare om jeg kunne fått... masse stasj? Nei, 4 stein. 3 stein trenger jeg. 3 stein? Du skal få 10 stein av meg. Oi, hjertelig takk. Det der er det samfunnet vi vil leve i. Ok. Ja. Oi, nå høres det ut som at vi er i diktatur. Det har du erfaring med. Det har jeg erfaring med. Hvordan ligner det litt på gutta krytta, ja? Ja, vårt kjære samfunn. Synes du vi burde ha diktatur her, eller? At vi burde ha diktatur? Ja, her. Ja, da er det jeg som bestemmer, siden jeg har mest erfaring. Du kan bestemme, men jeg er diktator. Hæ? Hva sa du? Bye bye og tur. Hva sa du nå, Jonas? Hæ? Hva sa du sånn egentlig? Nei, at du kan bestemme, men jeg er diktator. Så du kan bestemme da, i gåsøgne. Det er jo bare tull.
Men nå er jo husbyggingen i gang her da, folkens. Jeg synes det begynner å bli skikkelig fint. Ja. Jeg dritfornøyd med huset mitt, jeg må få lov til å si det. Jeg synes det ligner på en gapahuk. Har det blitt gapahuk? Har det blitt lys ut, eller? Det er det fineste. Ja, det har blitt lyst, ja. Ok. Kommer jeg. Kan jeg få en stein til, eller, Henrik? Ja, du skal få så mye stein du vil, Jonas. Har du det? Nei, det skal du ikke, for jeg har ikke så mye stein du kanskje vil. Men da tar jeg litt stein, eller? Ja, gjør det. Er det noen som har lyst til å offre litt dirt? Jeg har litt dirt, hvis du vil Jonas ha det. Jonas har sikkert en del, kan jeg tenke meg. Det var veldig offensivt. Kaller du meg en dirtbag, eller? Ja. Takk. Hvordan er det her på matfronten, da? Kan jeg ta den her for dirt? Det er veldig fint hus du har lagd, da, Joakim. Ja. Du ser ideen min allerede. Ja, jeg synes den er kjempefin. Ja. Det blir ganske... Han bare tok over hulaen. Ja. Sånn er det. Men vi flyttet ut, så må det på en måte være lov. Nei, det er for så vidt sant, det da. Ja. Det må da være lov. Jeg vil ikke bo i en hule, ja, da er du gæren, eller? Ja, du er gæren. Jeg er ganske gæren, da. Men jeg skal lage et veldig, veldig fint hus her. Okay. Jeg har bestemt meg for hvordan det skal se ut. Er det neste episodemateriale, eller? Ja, det kommer til å ta lang tid, du. Jeg gleder meg til å se hvordan det blir, da. Ja, det kommer til å bli veldig spennende, da. Det blir bra. Men stem på hva slags straffe vi skal ha, da, folkens. Ja, fortell ja. Oss litt reglene i dette øysamfunnet vi bor i. Ja, det er ja. Viktig. Vi trenger litt regler, og vi trenger hjelp fra dere. Ja, ja det gjør rett og slett. Og så trenger vi generelt hjelp. Vi er noen hjelpeløse mennesker, men det... Ja, vi er ganske hjelpesløse, så alt av tips tar vi imot med glede. Og takk. Ja, det gjør vi. Jeg gleder meg til neste gang, da, folkens. Ja. Oi, jeg fant en ku. Bra, jeg har en ku til her borte. Jeg har ikke fått tittet ordentlig rundt på øya, kanskje jeg skal trenger gjøre litt, det snart. Trenger litt Q-tips. Oh, det er en helt riktig pulitz, det er bra jobb. Oh. Du får et par poeng på den der, altså, Joachim. Men samtidig så skammer vi oss litt over nå. Det er den beste kompon. Det er viktig å... Det er viktig å skamme seg litt, folkens. Jeg er klar over at vi skal ikke være stolt av den type vitser. Jeg ville vært stolt av den. Ja, men ja, ok, dere to. Kjære seere, takk for at du snakket noe gutt og krutt. Ja. Er vi ferdige nå? Jeg vet ikke. Ja, vi er det. Nå er vi ferdige. Ha det bra! Legg en tommel opp og abonner. Sjekk gjør begge det. Kanaler. Lik videoen hvis dere syns denne serien er hyggelig. Ja, gjør gjerne det. Jeg synes den er hyggelig. Jeg kommer til å gå inn og like denne videoen en gang den er lastet opp. Ja, det går bra. Jeg kommer til å være first for like. That's a challenge. Vi snakkes, folkens. Ha det godt, da. Ha det bra.